I oppgave 8.1c har vi x ganger ln til xy. Så vi har f av xy er lik x ganger ln til xy. Ok. Her kan vi gjøre flere muligheter. Vi kan derivere og bruke kjerneregelen, men vi kan også bruke dette her med at ln av et produkt er summen av ln. Så vi kan skrive dette her som x ln til x pluss ln til y. Sant? Fordi at ln til x ganger y er det samme som ln til x pluss ln til y. Da får vi x ganger ln til x pluss x ganger ln til y. Sånn. Dette blir lettere, for da slipper vi å ha produktet inni her. Nå kan vi da skrive ut den derivere her med hensyn på x og y. Så del f del x er da lik del f del x x ganger ln til x pluss den der. Del f del x x ganger ln til y. Men ln til y er en konstant, så den kan vi dette utenfor. Her derimot må vi bruke produktregelen. Så dette er u, og dette er v, og så må vi da bruke denne nå, indianerfær-formen. Så her blir derivert av x, det er 1 ganger ln til x, pluss holde x konstant, derivere ln til x, det er 1 over x. Det var det første leddet. Pluss ln til y er konstant, det er utenfor, derivere med hensyn på x, det blir 1, det blir ganger 1. Da får vi ln til x pluss 1 pluss ln til y. Sånn. Så ln til x pluss 1 pluss ln til y. Nå kan vi jo slå sammen disse to her igjen. Så ser vi da at vi får ln til x pluss ln til y, det er ln xy. Så pluss 1 da. Sånn. Hvis vi nå deriverer med hensyn på y, hva får vi da? Sånn, med hensyn på y får vi da x ganger ln til x pluss det leddet der. X ganger ln til y. Sånn. Men dette blir null, for her er ikke y. Vi skal derivere med hensyn på y, og det er ingen y her. Da blir det null. Skal behandles som en konstant. Så her får vi null pluss. Den x-en her er en konstant. Og derivere ln til y med hensyn på y, det er 1 over y. Så dette er xy. X delt på y. Ok, setter vi inn for punktene våre, så finner vi stigningstallene. I punktet 1,1 er lik ln til 1 ganger 1 pluss 1. Men det er ln til 1, men ln til 1 er 0. Så her får vi 1. Så stigningstallet er 1 der. Med hensyn på y i punktet 1,1, det er da bare 1 delt på 1, som er lik 1. Og da har vi funnet stigningstallene i x- og y-retningen.